sammendraget, samme plass altså, som Rolf Göran Bengtsson, samme poengsum, 112 poeng, var 4 i Doha, 7 i Cannes og 8 i Monaco. Var også 4 i World Cup-finalen i fjor, med hesten hun sitter på her, Luciana Diniz og Winning Mood, belgisk varmblods etter Darko. Den 12 år gammel, og det en hingst. Jeg tipper her at vi får den fjerde doble feilfri. Denne var helt ekstravagant i første omgang. Og så også en hest som litt sterk, og det en hest som når den får gått litt, så går den bare enda bedre. Så den vil neppe ha noe bakdel av at det 2 omganger. Har ridd denne her i et par år, kjøpte jo denne her av Ludo Philippard, som for øvrig vant her for første gang i 2006, da det ble arrangert for første gang. Så Luciana, skal du være med og kjempe i tepen her nå, så må du også la det siste holde seg på plass. Ja.